Selve historien og måten den skal fortelles på passer veldig godt på Nationaltheatret da. Det er liksom en klassiker, et budskap som vi alle sammen står bak, men som blir fortalt på en frisk, ny måte da. En julefortelling handler om Scrooge, som er en rik, gjerrig og ensom og sur gammel type. En kveld så får han besøk av sin avdøde kollega, Marley, som våkner fra de døde, har blitt et spøkelse. Og han kommer med en advarsel til Scrooge og sier «Hvis du ikke endrer deg selv og måten du lever på, så kommer du til å dø alene og ensom.» Hater jul! Hater barn! Scrooge skal spilles av Anne Krigsvold, og det er jeg veldig, veldig, veldig glad for. Hun er en fantastisk skuespiller. Hun har masse erfaring og er et humoristisk talent, vil jeg si. Hun har noe veldig uforutsigbart, og det tror jeg kan være veldig fint, at man blir litt, sånn, litt skremt, men også veldig nysgjerrig. Og det tror jeg passer veldig godt på å lage en litt sånn ny vri på Scrooge, da. Juletrær og julesanger! Dickens er Englands største romanforfatter, og med en julefortelling skapte han en moderne myte. Altså, han har et nyskapende, kreativt språk som jeg tror du må til Shakespeare eller Joyce for å finne noe lignende i engelskspråklig litteratur. Men så er det også noe som passer veldig godt for teatret, som er at han hadde helt spesielle skikkelseskapende evner. Han lagde et persongalleri uten like i verdenslitteraturen. For at en julefortelling skal føles aktuell for oss i dag, så må vi kjenne oss igjen i de menneskene, og vi må kjenne oss igjen i relasjonene de har sammen. Selv om det er skrevet liksom for mange, mange år siden, så kjenner man det igjen likevel. De menneskene er så komplekse da, og spennende. Det er den vekselvirkningen mellom det vi kunne kalle det sentimentale, investeringen i følelser og investeringen i humor. Det er jo et eventyr, en fortelling, en fantasi som reiser fram og tilbake i tid da, og har alle teatrets fantastiske muligheter til å lage magi. Det er en enorm kreativitet, et språk som er helt uforlignelig. Og jeg tror at får Nationaltheatret dette til, så kan det bli en fabelaktig ny tradisjon. Kom og se juleforestillingen vår. Ja. Ta med barna! Ta med barna og kom!